Ja, nå skal Julie kjøre. Ok, Julie, er du klar? Klar! Ferdig! Lage! Woo! Se hvor langt hun gikk! Det var bra! Skal du ikke kjøre på meg, da? Yeah, kryptalsku! Nå må jeg klikke på det. Hei, Julie! Var det gøy? Der, nå! Der datt han. Du filmer ikke nå, så. Hallo, du filmer ikke! Du er din nære dag! Her er morfar. Og så tante Heidi. Og mormor. Bestemor, hun er helt utsletten. Og der er Kjetil. Remis er klar for å bade. Hei, Julie. Hør du på? For kjærlighet. Nå blir pappa misunnelig. Yes, oh yeah, yeah. Ja. Og der kommer hun i første retning. Kvisa. Hi YouTube, I want to say something. I hope you want to have a merry, merry, merry Christmas! So, Jesus Christ! It's rain! Oh, mommy! Hva er det da?